Hans klarering til allmenning Jarstein, og nå er det litt premiernerver ut på denne Ullevål-matta som, ja, den ser jo morspreget ut, men den er faktisk ganske bra. Her er Moa på skudd, og der er 1-0! Der er 1-0! Moa etter 1-30! Ja, vi har snakket om det. Moa har sett bra ut i vinter. Her får han muligheten. Kanonskutt fra, ja, det er langt hold. Det er meget langt hold, det vanker den nettmaskene. Han bruker høyrebein også. Mohamed Abdelawi her. Kanskje er det det som overrasker Rune Almen.